Anne og Per er begge 32 år. De har tre pensjonskapitalbevis hver hos tre ulike selskaper. Alle bevisene er relativt små med sparesaldo på 10 000 kroner. Totalt har de altså 30 000 kroner hver i pensjonskapital. Anne velger å kontakte et selskap som ikke tar administrasjonsgebyr, og samler sine tre bevis der. Per derimot sier at han ikke orker å styre med det der, for det blir så lite penger uansett. Gjennom 30 år er avkastningen den samme for Anne og Per, 4,5% årlig. Per må bruke hele avkastningen sin til å betale administrasjonsgebyr, slik at han etter 30 år fortsatt har en sparesaldo på 30 000 kroner. Anne på sin side har unngått unødvendige gebyrer, og dermed fått tilført netto 4,5% årlig, og nytt godt av rentes renteeffekten. Hennes sparesaldo har dermed vokst til 112 500 kroner. Anne har med andre ord fått nesten fire ganger så høy pensjonsbeholdning som Per, bare ved å samle pensjonskapitalbevisene sine hos et selskap uten administrasjonsgebyr. Ikke glem at lavere gebyrer gir deg mer i pensjon.